jeg synes om Tappelino? Synes jeg egentlig ikke noe om han, egentlig. Synes det er bullshit han holder på med. Drar inn Twitch-drama, I don't know. Jeg blir callet ut av en kid. Og det å bli callet ut av en kid, det er jævlig, jævlig tøft. Og det kommer kanskje som en overraskelse for mange av dere at jeg faktisk har blitt callet ut av en kid, siden mer eller mindre alle videoer som det her starter med «Jeg har blitt callet ut av en kid». Men til poenget da, jeg har ikke blitt callet ut av en kiden på starten av videoen liksom, jeg har blitt callet ut av en annen kid som heter Mine Marius da. Og han er litt sånn kritisk da til mitt innhold og hvordan jeg ranter folk, han synes jeg er rett og slett slem da. Og at jeg er litt for brutal, og en del av de tingene jeg kødder med da, det er liksom way over the line, ikke innenfor i det hele tatt. Og så tenkte jeg at det her er jo litt sånn aktuelt da, siden selveste PewDiePie nå har fått sagt opp kontrakten sin med Disney, og blitt fjernet fra YouTube sin prioriteringsliste, fordi han har køddet med jødedom og nazisme da, noe jeg synes er sånn helt på trynet. Men Mine Marius har litt av de samme argumentene da, som Disney og YouTube har sånn overfor PewDiePie nå, så jeg tenkte at det ville være litt interessant å bare bryte det ned. I tillegg så har jeg fått veldig mange kommentarer på «Han, kidden her, har rantet deg», og jeg er vanligvis ikke den typen som går og responderer på kids som har liksom rantet meg, eller kommet med kritikk mot meg. Men han her var litt sånn, han var litt voksen av seg. Han skal ha det. Jeg synes han var litt, litt sånn, jeg vil ikke si veslevoksen, men han sier veldig mye av de samme tingene som tilbakestående voksne sier mot meg da. Men la oss uansett se på videoen og argumentasjonen hans. Hva er det her for noe? Ja, men dere, vi har langt ifra sett det verste på den YouTube-kanalen. Langt, langt ifra. For det som har gjort meg mest sur på hele den YouTube-kanalen hans, det er den absolutt nyeste videoen hans. Den heter «Kurerer autisme til Truls». Og det han sier i den videoen her, det er rett og slett greit for en 20 år gammel fyr. Jeg er 19, ok? Jeg vil bare poengtere det jævlig, fordi det argumentet her går om og om og om igjen. Det er sånn, Tappe, du er 30, du kan ikke kødde med det. Tappe, du er 25, du kan ikke kødde med det. Tappe, du er 20, du kan ikke kødde med det. Og jeg vet at det utgjør ikke noen sånn forskjell, ok, 19-20, det er en liten forskjell. Men argumentet er uansett veldig, veldig svagt, fordi hadde det vært greit om jeg kødda med AIDS, eller om Truls har autisme, dersom jeg var 14 år, hadde det da vært greit? Det er jo ikke det. Det utgjør ingen forskjell hvilken alder man er, uansett hvor gammel eller uansett hvor ung man er. Dersom man klarer å produsere en sånn video, og legge den ut på YouTube-kanalen som man har skapt, så har man et ansvar for det. Det ansvaret, det tar jeg fullt og helt. Jeg er 19, og jeg tar fullt ansvar for alt jeg sier, og alt jeg laster opp på YouTube-kanalen min. Jeg tror bare la oss se på den videoen her. Hallo folkens, og dere to sikkert jeg var Benjamins piller, siden jeg satt der og grein som en liten bitch. Altså, han sier blant annet at Benjamin spiller en liten bitch. Det er ikke greit å si det, rett og slett, og at liksom han er en grinunge, da. Jeg har vært på Biltema og ordnet alle de tingene vi trenger for å kurere norske YouTubere sin autisme. Tingene jeg har kjøpt er en kniv, en pistol, en brødrister og et tau. Fantastiske redskaper til å kurere autisme. Vet du hva? Det er bare ikke greit i det hele tatt. Ok. Ok, det han sier her, det han rett og slett refererer til her, det er jo at autister kan drepe seg selv. Det er ikke greit i det hele tatt. Å tulle med selvmord, det er ikke greit i det hele tatt. Et tau til å, ikke sant? Og en kniv til å, og pistol, og brødrister, jeg vet da, søren hva han skal bruke den til. Som dere ser da, så tar Mine Marius det her veldig, veldig seriøst. Han ser ikke joken i det hele tatt. Og det er greit. Jeg skjønner at ikke alle klarer å på en måte forstå min type humor. Det er veldig ofte sånn at jeg får tilbakemeldinger på at «Toppe, du er bare sinna, du har så mye aggresjon i deg», og bla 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 bla. Og det er også en av de grunnene til at jeg faktisk velger å ha video av bare ansiktet mitt, ikke bare recorde stemmen min, fordi det er veldig mange som tror jeg er litt sinna. Jeg skjønner at det kanskje er litt sånn skummelt med en person som har litt mørkere stemme enn the average Minecraft-youtuber, og som kanskje hever stemmen sin litt. Fuck deg, autofokus. Du er helt jævlig. Men tingen er uansett, ok, det betyr ikke automatisk at jeg er sinna. Det betyr ikke at jeg ikke ser komedien dine. Jeg hadde ikke giddet å satte meg ned her, recordet videoer, hvis jeg ikke syntes det var morsomt, hvis jeg ikke så en form for komedie i det. Dette er humor for meg. Jeg vet at jeg tar det til et ganske langt nivå, at jeg oppfordrer folk til å gjøre ganske ekstreme ting, og at jeg omtaler folk som ganske
ekstreme ting for kanskje mindre ekstreme ting de har gjort. Men det som er så retarded er også da, når Benjamin spiller kommer da, og så kommenterer han, det her var voksne og modne synspunkt. Det er ikke det. Det er en misforståelse. Det er akkurat det samme som Benjamin spiller gjorde. Han har misforstått joken. Og vet du, vi trenger ikke flere kids som misforstår voksenhumor. Det har vi mer enn nok av. Så skal de bli sånn triggered grinunger. Det blir for mye. Bare dropp det. Legg det flat. Det er en misforståelse. Altså, hvis Benjamin spiller misforstår noe, ikke gå og spre den misforståelsen. Det hjelper oss ikke i det hele tatt. Men, altså, det er ikke greit å tulle med sånt i det hele tatt. Å si at liksom bare autister er noen drittfolk som bare skal drepe seg selv. Hva er det her for noe, egentlig? Vet du hva, det, akkurat det han gjorde nå, det kan man både anmelde han for, og man kan stenge YouTube-kanalen for det. Og ja, han har jo snakket om sensur, ikke sant, at Nordic Screen sensurerer. Det er en grunn til at de gjør det. De vil helst ha vekk det her fra YouTube. Fordi tenk hvis noen autister ser det der da, tenk så lei seg de blir. Ja, ok, først og fremst da, det her kommer til å høres veldig sånn åpenbart ut for dere som faktisk så på videoen nå. Men jeg sa aldri at folk med autisme er drittmennesker som burde drepe seg selv. Det sa jeg ikke, det kom ikke fra min munn i den videoen. Og det var ikke det som var budskapet i videoen heller. Det skal ikke mye til for å forstå det. Det er liksom point nummer én, og det er ganske sykt at jeg kan bli anklaget for det, men jeg blir jo tydeligvis det likevel da. Og så er det punkt nummer to da, det med politianmeldelse, og... jeg vet at veldig, veldig mange drømmer om at Topolino, han skal bli saksøkt. Han skal bli hentet av politiet, og politiet skal fengsle han fordi han sier slemme ting på internett. Og jeg beklager å si det, men spesielt rundt det der med selvmord, det med oppfordring til selvmord, det kan ikke politianmeldes. Det er så enkelt og greit som at det er satire, det er humor, det er ikke ment på den måten. Og dersom du ønsker politianmelde det, så kan du prøve det, men det hadde sannsynligvis gått sånn her. Du har nådd Oslo politidistrikt. Hei, det er en fyr på YouTube som sier at YouTube-idolene mine har AIDS og autisme, og at de burde drepe seg selv. Hvilke YouTuber er det du snakker om? Det er Truls og Dennis Vareide. Sier han noe i disse videoene som ikke stemmer? Ja, han sier at de har AIDS og autisme. Jeg gidder ikke å se mer av den videoen her, for det er rett og slett vondt å se på, for jeg synes det er rett og slett slemt mot, ja, slemt rett og slett. Så konklusjonen hans er mer eller mindre det at jeg er skikkelig, skikkelig slem, og jeg kødder med alt for ekstreme ting. Og det overrasker meg veldig, fordi jeg får jo alltid tilbakemelding på videoene mine om at å, Tappe, i den videoen der så var du skikkelig snill og skikkelig grei. Så det at jeg plutselig blir kalt slem, det overrasker meg. Men, altså, sånn til poenget her da. Hvis dere ikke har lagt merke til det, nå snakker jeg spesielt til dere 12 år gamle kids der ute, hvis dere ikke har lagt merke til det, så er ikke fokus, takk, så er ikke mitt innhold skapt for folk som er hårsåre. Hvis du ikke klarer å høre, eller hvis du ikke klarer å deale med folk som kødder med enten si autisme, eller holocaust, eller hva enn det måtte være, så er ikke den YouTube-kanalen her skapt for deg. Navnet Topolino burde da si deg nok til at, ok, jeg klikker ikke på den videoen der. Og hvis ikke det sier deg nok, så burde du kanskje titler som kurerer autismen til Truls, eller har Dennis AIDS, være nok til ikke trykke på dem. Poenget er uansett det at enten YouTuberen din har autisme, har blitt mobba, er deprimert, eller har mistet begge foreldrene sine til AIDS, noe YouTuberen burde tenkt på før han la ut AIDS på YouTube, så bryr jeg meg ikke. Jeg beklager å si det, men altså... Det om du har hatt det hardt i livet ditt tidligere, det utgjør ingen jævla forskjell for meg. Alle mennesker opplever fæle ting i løpet av livet sitt. Alle må slepe på det på et eller annet vis. Men det er ikke noe unnskyldning for å være en drittsekk eller gjøre fucked up ting på YouTube. Og hvis det er så ille da, å bli callet ut da, på slemme og jævlig måter, så er det jo bare å droppe å enten være en drittsekk eller droppe å lage den type content. Det er veldig, veldig enkelt. Jeg vet at det høres bitch ut, men det er veldig, veldig enkelt. I'm sorry to say it. Dette var uansett ikke alt jeg tenkte å ta opp i denne videoen her. Det med ekstrem humor er også noe jeg hadde litt lyst til å snakke om. Og Voldelig Ola har en veldig, veldig fin video på det, om liksom hva som er greit å kødde med og hva som ikke er greit å kødde med. Og sånn kort oppsummert, så er det ingenting som ikke er lov å kødde med. Man kan kødde med alt, og jeg vet at mange av dere kidsa sitter i stolen deres nå og bare, hva faen kan man kødde med alt, liksom? Jeg er triggered. Og jeg skjønner det, ok? Da jeg var 12, så synes jeg det var liksom sånn, jeg vil ikke si uhørt, men jeg synes det var ganske edgy da, det å liksom kødde med 2. verdenskrig, og kødde med holocaust, og 22. juli, og damn faen, det var sykt, liksom. Men jeg beklager å si det, det er sånn det er.
Det er fantastisk, jeg vet det, jeg synes det er fantastisk. Du synes kanskje det er helt horribelt at man kan kødde med sånne ting. Men enten det er holocaust, enten det er 22. juli, enten det er religion, enten det er homofili, alle de tingene er fullt og helt lovlig og greit å kødde med. Jeg sier ikke at det automatisk gjør at det blir bra humor ut av det, men alle de temaene har massevis av potensiale. Samtidig da, så er det jo selvfølgelig et ganske aktuelt tema, det å snakke om, ok, hvem er det som blir eksponert for denne type humor da? Og jeg er helt enig i at, ok, rett, folk som er kreftsyke da, burde man ikke kødde med kreft om. Jeg skjønner den greia, men igjen da, så har jeg bare lyst til å understreke den delen der med navnet Tappelino, ikke sant? Det burde si nok til at hvis du er en triggered kønt med enten kreft eller autisme eller hva enn det måtte være, så er ikke mine videoer laget for deg. Det samme med titlene, har Dennis AIDS, kurerer autismen til Truls? De titlene burde si nok. De burde understreke at det innholdet her ikke er laget for folk som er enten involvert indirekte eller direkte, altså enten at de har familiemedlemmer eller lignende i en slik situasjon da, ikke sant? Og at de ikke synes det er noe morsomt å kødde med sånne ting. Innholdet mitt forblir, men jeg kan selvfølgelig informere om at det finnes ingen grenser på den kanalen her. Det finnes ingen grenser, og mange av dere synes det er helt fantastisk at det ikke finnes noen grenser på den kanalen her. Andre synes det er helt horribelt og har lyst til å drepe meg for det. Men det er greit. Sånn er verden, og det må vi bare leve med. Og så har jeg lyst til å bare sånn, ta med en sånn liten ting da, på slutten. Og dere som er oppegående mennesker, dere kommer til å tenke sånn, Tappe, må du seriøst understreke det her. Mens dere som er retarda kommer kanskje til å bli litt sånn overrasket når jeg sier det. Og det er det at jeg har ingenting imot folk med autisme. Jeg har ingenting imot folk med Downs. Jeg har ingenting imot jeg sa kreftsyke. Altså uansett om du, hvilken sykdom det måtte være, uansett hvilken kronisk lidelse du lider av, og da trenger det ikke være kroniske lidelser for den saks skyld, sånn som med seksualitet, homofili for eksempel. Jeg er en kjempestor supporter av at homofile skal ha de samme rettighetene som alle andre. Religion derimot, det kan vi ta i en annen video, der er jeg kanskje ikke like enig om, om likestilling for alle. Men uansett da, det er liksom det som er poenget mitt her. Jeg har ikke noe imot folk med autisme, bare fordi jeg kåler ut Truls for å ha autisme. Og det er tydeligvis ikke så jævlig lett for folk å skjønne. Dere som er oppgående, dere skjønner det, dere tar den, ikke sant? Men jeg har bare lyst til å understreke det, og kanskje overraske noen av dere der ute, som trodde jeg er en sånn dømmende, hatefull person, med at jeg er ikke så dømmende som jeg virker. Jeg er veldig dømmende mot YouTuberer, som holder på med fucked up ting, og som prøver å lure fansen sin, og bare er noen kvalme drittsekker, liksom. De er jeg dømmende mot, uten tvil. Men til syvende og sist da, så tenkte jeg at da sier jeg ha det, i hvert fall, til alle dere som er triggeren da, rett og slett, som er litt sårbare. Da vet dere at den kanalen her er ikke laget for dere, mens dere som er litt mer åpne, litt mer oppegående her oppe, dere er velkommen igjen til neste video, så snakkes vi. Adjø, adjø. Håper den videoen her var litt sånn informativ rundt hvordan jeg ønsker å være, hvordan jeg ønsker å opptre, og at vi bare fikk ting litt sånn satt på plass da, rundt min type humor og hvordan jeg ønsker å approache YouTube. Så snakkes vi. Adjø, adjø.